Ok, så kom jeg inn på Berkeley, og da gikk jeg inn på statsvitenskap. Ikke noe flink å sitte på skolebenken i det hele tatt. Det var så vidt jeg kom gjennom. Og det siste året meldte jeg meg inn på studentenes kameraklubb. Og jeg fikk kanskje 20 minutter i mørkerommet. Og det var det. Da var det gjort. Så var det veldig mange anti-Vietnamkrig-demonstrasjoner, særlig i Berkeley. Og så er det hendt et par ganger at jeg kom ganske nær de som holdt taler, og tok noen bilder, og så hører jeg et par eldre menn i dress og slips bak meg, og de sa, ja, det var en fin vinkel, det var en veldig bra vinkel. Så jeg flyttet meg litt, og de gikk fram. Men de to jobbet for United Press International og Associated Press. Jeg tenkte, ok, da er det et eller annet som jeg har. Men så begynte jeg å dekke disse demonstrasjoner i San Francisco og Berkeley, og dra inn på enten Associated Press eller United Press International. Og de fremkalt filmene, og de kjøpte alltid et eller annet som de sendte ut. Og da var det, jeg tror, $15. Jeg brukte å ringe, og så ringte jeg Newsweek og sa hva som foregikk. Og de ville ikke si ja, det kan du dekke for oss, fordi da er man plutselig på dagpenger. Men så var det alltid Fillmore West, og det var da jeg fotograferte Jimi Hendrix og Janis Joplin og Cream, Eric Clapton, sånne folk, og ingen brydde seg. Man kunne gå rett opp til scenen og fotografere. Og da hadde jeg min første utstilling i en bokhandel. Da var det bilder av Paul Butterfield og Joplin og Hendrix, og så fikk jeg solgt et par her og der. Ja, da jeg skulle flytte til New York, ringte Jim Marshall til Bob Thiel, Flying Dutchman, og sa, Jamie Parslow kommer, se på hva han gjør, gi ham en sjanse. Og han gjorde det, og da fikk jeg jobber. Og jeg var fremdeles ganske fersk i dette her. Jeg gjorde ingen dokumentar, som jeg vil kalle dokumentar. Ingen historier, det var stort sett portretter. Gjennom Bob Thiel. Det var Louis Armstrong. Da han spilte inn What a Wonderful World. Men det var samtidig Armstrong sin 70-års bursdag. Så Bob Thiel hadde invitert jazzmusikere fra overalt i New York, og de kom på studio. Og det var litt bursdagskake, og kone til Louis var der. Men da kom Miles Davis, Ornette Coleman, Oliver Nelson, de største var der.
Det første som skjedde da jeg kom hit, var jeg gikk inn på kunst- og håndverksskolen. Og da var det en liten fotoutstilling i gangen. Og det var en lærer som heter Jarle Strømme. Det var han som var ansvarlig for fotokurs for den lille stipendutstillingen. Men han Jarle, han kunne ikke engelsk, så han dro meg bort til fotoboksen, og så ringte han Robert Meyer. Og da begynte det. Han fikk meg inn på NRK, radio. Jeg ble fotograf 9-timen og programbladet, og det var takket være Robert. Og så var det av og til en musiker som trengte pressebilder, og Robert ga meg de jobbene. Men kanskje, det kan hende at det var med den lille stipendutstillingen i gangen på kunst- og håndverksskolen at jeg begynte å tenke litt annerledes. Kanskje jeg så et eller annet, eller... Og så etter hvert begynte jeg å delta på disse utstillingene. Året etter, kunne vært 2 år etter, jeg deltok. Men i hvert fall, da fikk jeg stipend. Jeg fikk 10 000 kroner. Fordi da jeg kom hit, kort tid etter, tror jeg, da kom Per Berntsen tilbake fra England, da kom Tom Sandberg tilbake fra England. Og de hadde funnet et lokale for å begynne et fotogalleri. Og jeg var med. Så da var det blomstring. Det er flere av oss dinosaurer, oss eldre fotografer, som er, jeg vil ikke si konservative, men fotogallerier har utstillinger som mange synes det har nesten ingenting å gjøre med fotografi å gjøre. Men jeg for min del, jeg synes, ja, men da vi kom inn, da vi var unge og kom inn, og begynte å gjøre ting, og folk skjønte ikke, særlig kom inn på husutstilling, folk skjønte ingenting av det, men det var vår tid. Men nå er det andre sin tid, ungdommer, og de jobber med andre ting som i deres øyne har noe med fotografi å gjøre. De gjør det. Og mange reagerer på at det er så utrolig mye teori, at man trenger ikke bilder lenger, men det er sånn det er, det er sånn de uttrykker seg, og det har med fotografi å gjøre. Det er greit. Så nå synes jeg nå at det egentlig har det plass til alle. Jeg kaller bildene mine for personlige dokumentariske bilder, fordi jeg prøver å gjøre ting på min måte, og det er personlig, og ikke som man har sett tidligere. Det var en kjent fotograf i New York, Alexei Brodovich, som ble en slags mentor for flere kjente fotografer som Richard Avedon, Hero og så videre. Og han sa at hvis du ser gjennom søkeren, og du har sett det bildet før, ikke ta det. Finn ditt eget. Så det er det jeg prøver å gjøre. Hvis jeg har sett det før, så prøver jeg å gjøre det til mitt. Jeg vil ikke ha titel på bildet som sier at det er bestemt måte å tolke dette på, men at folk kan gjøre det selv. De siste par årene har jeg printet og ramet inn det jeg synes er mine beste bilder, synes jeg. Og så har jeg hatt bokprosjekt gående i mange år. Så jeg holder på med det fremdeles, men jeg begynner å peile meg inn på det. Jeg er glad jeg ikke gjorde galt ut tidligere, fordi jeg har skjønt en del ting bedre, tror jeg. Så nå vil jeg ha større utstilling et eller annet sted. Jeg synes det er det er en slags, for meg, det er en slags tristhet over bildene. Om det er mennesker eller landskap, det har med kopiering å gjøre. Det gjør dem litt tyngre. Også vakre. Jeg har alltid tenkt at
nesten uansett hva man tar et fotografi av et bilde, at det er vakre bilder. Det er noe med fotografi som gjør de verste ting så vakkert, så nydelig. Jeg var på en polsk biennal i 1979 og fant toeid kamera som het Lubitel. Og Lubitel på russisk har noe med amatør, men også ama, som har med kjærlighet å gjøre. Så jeg syntes det var veldig morsomt å jobbe med det kameraet, fordi jeg hadde begynt å bli så streng med meg selv, med Leica og veldig formelle bilder, så jeg tenkte noe å leke med. Så samtidig, da jeg kom tilbake, fikk jeg og Toril og 3 sønner låne en hytte på Lindøye. Så vi var der i 3 uker. Og da var det rundt 17. mai. Så da begynte jeg å fotografere med det kameraet. Og det var morsomt. Det var fra Vippetangen, båten, vente på båten og ut på Lindøye. Og gikk rundt Lindøye 17. mai, og så litt før og litt etter. Men jeg tenkte, noen ganger var linsen veldig, veldig bra, veldig skarp, men veldig mye. Det var lyslekkasje inn på filmen, og det var vanskelig å fokusere. Men jeg tenkte, dette her for meg, dette kameraet har personlighet, skikkelig. Og det var fotografi like mye som Leica eller Hasselblad. Det var et kamera. Så jeg fotograferte. Og det endte opp med en litt større utstilling i Galleridagen. Jeg tenkte, skal det være, så skal det være. Så jeg fikk laget kopier opp i hvert fall 1 meter ganger 1 meter, om ikke mer. Og det likte jeg så godt. For jeg tenkte, yes. Litt uskarphet, that's photography. Litt lyslekkasjen på filmen, that's photography. At jeg må gjøre det på min måte uansett. Many photographers in the 60s and 70s addressed themes they found among their immediate surroundings, a focus that tended to encourage greater engagement with local issues. There was no need to go in search of monumental, exotic, or dramatic locations far from where one lived. The American-Norwegian photographer Jamie Parslow studied political science at Berkeley before moving to New York, where he took pictures of musicians. Since moving to Norway in 1974, he has explored the borderland between genres. In addition to tourist destinations and buildings in Oslo and elsewhere in Norway, he has also photographed political demonstrations, many of them in opposition to wars involving both America and Norway. These pictures reveal a sensitivity to social structures, but what really distinguishes Parslow is his eye for shrewdly poetic moments. His photograph of a lone lamppost somewhere in northern Norway symbolizes the almost impenetrable darkness that reigns there in winter while the bulb becomes a full moon, pouring light into the pictorial space. In his picture from a cruise down Sunset Boulevard, it is the light from advertising boardings, buildings and cars that give this famous street its form. The atmosphere is reminiscent of the countless crime noir films
that have taken this as their location. Parslow's unerring eye for composition makes many of his pictures seem almost staged. Det var det.